sto nå plassen der i dag, eller? Hvor er utmøte diameter på den da? 1,50? Ja, men større vel, ikke 60... Bjelken før vi skal bygge videre opp. Tar vi også henter den ringen som skal stå oppå der. Ja, så stor ring er det, ja. En meter høyt. Meter høyt, ja. For da kan vi sette vater inn i den andre da, så vi kan få markert litt altså, hvor vi skal ha kjernebordet.
Det ligger masse pakninger her på det lokket der også.
Thank you.
Ah! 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 Ah!
Ah!
du ikke inn med bilen? Det er bedre at du kjører inn, og så kan jeg bare flytte meg så du kommer inn. Ja, men det er ikke noe problem hvis du vil inn, altså. Hent den.